Jeg liker ikke å snakke så høyt om at jeg vokste opp i Bergen. Å nei! Men nå er jeg jo da ute. Og velkommen, kjære lytter og seer, til en ny episode av Gympodden, den joviale podd- og videokassen for deg som glad i trening, ernæring og den aktive livsstilen. Og i dag sitter vi oppe i lia i Bavalen på Voss. Men aller først, mitt navn Lasse Matberg, og jeg har jo med meg som bestandig Fredrik By. Og vi utgjør da duoen i Gympodden. Og Fredrik, kjære makker, har du vært nå på gymmet i det siste? Nei, du har vært veldig... Veldig lite. Jeg har vært og fartet og reist masse, så da ingenting. Ok, hva med hverdagsaktiviteten da? Jeg har fått inn 10 000 skritt. Bra. Gjennom arbeid da, rett og slett. Ja. Så, men utover det er jeg faktisk veldig lite altså. Så ja. Jeg har fartet rundt og Vi får prøve å steam off sveva. Litt. Ja, prøve å steam off litt henne på oss da. Ja, jeg tror vi på en arena der vi skal få gode muligheter til å gjøre det. Ja. Enn du? Jeg har vært veldig aktiv i det siste, hvis det lov å si. Selvfølgelig. I løpet av den siste vekka så har jeg svømt, spilt paddle, vært på crossfit, vært og pumpet litt på sats. Ok. Og så har jeg gått, jeg summerte faktisk opp i går, 97 000 skritt de siste 7 dagene. Oi. Mm. 97.000? Mm, så jeg snittet nesten 14.000 skritt og 13.800 skritt hver dag. Men da er du dedikert da, til å gå de skrittene. Men da skal det sies at det er jo med paddle for eksempel. Og paddle, ja. Da driver jeg jo og hopper rundt og prøver å være litt aktiv på banen. Så det dreier jo snittet opp når jeg spiller 2 timer paddeløkt eller 3 timers paddeløkt. Ja. Men dagens tema er jo skikjøring og skibygda Voss. Ja, for vi setter jo hen på Voss. Jeg vet ikke om kamera fanger opp den nydelige bakgrunnen bak meg, men vi har jo ledd oss i høtter oppe i Voss Resort. Yes. Ja. Men hvordan er dine erfaringer med å stå på ski og i bakken da? Ja, mine ski... Skills. Mine skiskills er kanskje ikke så mye å skryte på. Nei. Jeg begynte å stå på snowboard før ski. Snowboard var jo det hotte når jeg vokste opp. Ja, så jeg sto på snowboard, eller brett da, regelmessig i en 10-årsperiode. Om regelmessig så er det et par ganger i året, det er ikke verre enn det. Ja. Men i fjor så fikk jeg tak i en skikkelig bra skipakke. Og jeg var på Trysil noen dager, sto der. Og jeg gleder meg veldig til å ta fram vi har med oss utstyret. Yes. Så jeg gleder meg veldig til å prøve å se om jeg er like flink som deg. For jeg vet at du er litt flinkere enn meg på ski. Jeg har tatt masse på ski. Ja. Gjort det siden jeg var liten unge egentlig. Ja. Jeg begynte med snowboard der også. For det var jo superpopulært. Ja. Da jeg vokste opp. Da var liksom snowboard og boardshop. Mm. Det var greia. Ja, det er jo fra Levanger, ja. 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 Men så ble det ski, jeg husker egentlig ikke helt hvorfor. Jeg tror jeg var veldig dårlig på snowboard. Ja. Så ble det ski, ja. Det var kanskje litt enklere å lære seg da. Så jeg har vært regelmessig i året i Sverige. Ja. For det er jo bare 1 time og 15 minutter unna der jeg bor. Ja, men det er jo også 1 time og 15 minutter unna der jeg bor. Ja. Men det var liksom aller snakk om å forå over fjellet til året og stå på ski da. Mm. Det var jo som en månelanding. Det var likere å forå. Å stå på bortover ski i stedet for. Ja. Og det har jeg gjort mye da. Ja. Ja. Og så har vi jo Torsbystand da, på Levanger. En liten Nemlig. Sånn bakke der, som vi suset på ettermiddagen. Der har jeg aldri vært. Så jeg har stått litt på ski, så jeg gleder meg til å stå litt med deg, ja. Når vi er her. Dagens gjest da, tror du han har stått noe på ski? Det er noe som heter at nordmenn er født med ski på beina. Men jeg tror faktisk vår gjest er født med, om ikke ski, men skisko på fotballen. Det er en absolutt, og det er ikke bare ski han er født med, han gjør jo alt mulig andre art. Ja, han gjør det. Og kjære lytter, lene deg godt tilbake. Nå skal vi ta en skikkelig introduksjon av dagens gjest. Velbekomme. Dagens gjest vokste opp i Bergen som eldst i en søskenflokk på 3. Etter 4 år i Bergen flyttet familien for å ta over heimgården, Finnegarden på Voss. Han var tidlig dratt opp i bakken og fikk dermed sin kjærlighet for skikjøring. Han begynte for alvor å konkurrere på ski fra 2009,
og brukt hele verden som lekeplass, der han deltok på flere tiotals konkurranser innen Big Air, Halfpipe og Slopestyle. Mm-hmm. I 2017 la han opp som proff skikjører, men aktivitetsnivået er like høyt, da han en engasjert surfer, fallskjermhopper, skikjører, kulekjører, fulltidsbonde og lokal ildsjel på Voss. Og med det ønsker vi Mr. Voss velkommen, Klaus Finne! Ja, takk for det. Takk for en fin introduksjon. Ja, var det godt oppsummert? Ja. Var det noe vi glemte av? Nei, men det var jo kanskje... Jeg vet ikke om jeg vil kalle meg kulekjører i dag, men det er jo en fin titel å få kastet på seg. Ja, men du gjør jo litt det også, gjør du ikke? Du... Jo, hvis jeg får mogligheten, så teker jeg meg en tur innom kulebakken, ja. Se der, ja, da er du kulekjører da. Ja, ja, skal ikke være til. Nei. Men det vi lurer veldig på, og som vi diskuterte på turen opp hit til Voss, er jo om du har vært på gymmi det siste. Mm. Ja, nei, jeg har jo ikke der, og jeg hadde med en liten opptur etter jul, ja. Og skulle begynne igjen. Og, ja. Nyttårsforsett og... Ja, nei, jeg driver ikke med sånt, for da... Men det er jo en fin anledning da, sant? Du har hatt jul, jeg vet ikke, ja. God mat, og litt med slapp av og med familie på fest og sånne ting, og ja. Så... Er det jo en ny start da, på nyåret. Mm, ja. Mm. Og kom nå litt greit i gang, men så kom det så fryktelig med snø. Og da er det jo en ting som gjelder, ikke sant? Og da er det jo bare å komme seg ut på ski og stå i bakken. Ja. Så jeg har jo kjørt ski ja, 2 veker i strekk. Hvor mange høydemeter har det blitt i 2022? Tittals, 100 000 vis sikkert. Jeg vet ikke. Nei. Men er du ut hver dag da? Ja, ja, stort sett. Og jeg er jo så heldig at jeg jobber for et selskap som heter Norway's Best, reiselivsselskap i Norge, det største. Og da avdeling Myrkdalen, som skisenteret er litt lenger opp i dalen her. Ja, for det er 2 skisenter her på Voss. Ja, ja. Så det er Voss Resort som er i nå, og så er det Myrkdalen som ligger en halvtime nord for oss da. Mm. Så der jobber jeg med i markedsavdelingen og lager mye innhold for skisenteret og destinasjonen. Mm. Og da er det jo klart det er viktig å ut og vise hvor fine forhold det er i bakken. Ja. Og den jobben tar jeg på strak arm. Ja, vi gleder oss veldig. Vi har ikke prøvd bakken enda, men i morgen så ser vi for oss å opp til det, liten kaffe innabords, og så rett ut. Full dag i bakken. Og det er jo slitsomt, så på mange måter kan du jo si at det er ditt gym da. Ja. Ja, absolutt, og det er jo akkurat derfor. Altså, grunnen til at jeg ikke går på gymmen når det er sånt forhold er at du må ha alle kreftene. Ja. Jeg kan ikke våkne opp stiv og støl. Altså for å si sånn, jeg våkner opp stiv og støl av å stå på ski. Ja. Så da kan ikke man ha noe ekstra belastning. Det er jo noe som heter, og det kanskje ordtaket kommer fra oss, hvorfor være inne når alt håp er ute. Kanskje du som fant på det ordtaket. Ja. Men det er ofte sånn det er. Ja, ja. Men hvordan forhold har du til gymmen da? Nå liksom, er du, hvis du har fått muligheten, drar du og pumper litt? Ja, jeg har liksom perioder på gjennom året jeg går på gymmen. Ja. Det er høsten, og så er det på vinteren. Men da kommer an på hvordan snøforholdene i bakken. Ja. Er det dårlig forhold, er det mye regn, dårlig vær, så stikker jeg på gymmen. Ja. Og jeg har liksom en sånn, jeg har på en viss mengde energi jeg må bruke opp på en dag. Hvis jeg ikke får utløp for det, så blir det gymmen. Men samtidig så må du tenke på neste dag, og kanskje gjerne 2 dager frem, og da... ok, det er meldt snø. Kanskje det blir sol, kanskje det blir snø. Da må du være klar. Så da offrer jeg ikke den gymturen. Nei, jeg offrer gymmen for å kunne fungere på ski. Og det samme gjelder litt om sommeren. Jeg driver jo gar med far min og familien hjemme på Voss. Mm. Og det er mye fysisk arbeid. Mm. Og hvis jeg kommer på jobb med stive skuldre og sånn, så får jeg gjort mindre på jobb. Mm. Så da blir det heller ikke så mye gymmen, men en får jo trening gjennom arbeidet der også. Ja, absolutt. Så i disse siste 2-3 årene så har jeg ikke vært så mye på gymmen, og i alle fall ikke fast. Nei. Men jeg har et veldig godt forhold til gymmen, og var jo mye mer der når jeg var aktiv som utøver. Mm. Ja. Men vi kan jo spole helt tilbake. Jeg vet jo, du vokste opp i Bergen de første årene. Husker du noe av det, eller? Ja, jeg hukser litt der da. Jeg liker ikke å snakke så høyt om at jeg vokste opp i Bergen. Å nei! Men nå er jeg jo da ute. Jeg flyttet vel til Voss når jeg var 3,5 da, kanskje. Ja, ok, ok. Ja. Jeg vokste opp på en gar med alle de mulighetene jeg ser der, og
Det er jo en gedigen lekeplass. Mm. Vi bygde hopp i hagen på vinteren og kjørte akebrett, og på sommeren så hadde vi, ja, bare hoppet i høyet og leket med grisene, ja. Og ja. Alt er noe å finne på en gard, ja. Du blir jo veldig aktiv av, ja. Ja, du er jo fra gård selv, Fredrik. Ja, det vet du, ja. Du kan kjenne igjen deg mye ut av det. Jeg hoppet ikke så mye høye med grisene, men ikke med grisene. Der går grensen. Hoppet litt i høye. Men holder du på med noe idrett da, og sånn da, når du vokste opp her? Ja, fotball var jo det store, ja. Og ja. Ole Gunnar Solskjær og Bonglass, ja, ja. Oh, ja. Så fotball var jo da jeg kanskje hevde meg i første. Åja, oh, Og var vel et lovende talent frem til sånn 8-9 års alder nå. Ja. Hva som skjedde når du var 8-9 år da? Fikk du første par med ski, sier? Ja, nei, altså, det var jo på en måte sesong her da, sånn at da, sommeren var fotball og vinteren var ski. Ja. Nei, hva som skjedde da? Jeg vet, kanskje jeg var litt eldre, men det var liksom noe med at jeg var ganske stor som liten. Mm. Robust unge? Ja, ja. Høy og relativt fysisk bra. Og så når jeg kom i alder der folk begynte å vokse litt og sånn, så hang jeg kanskje litt bak. Og da miste jeg litt av fortrinnet kanskje. Så jeg, jeg var ikke så veldig god i fotball da. Så da ble jeg fotball helt. Da sluttet jeg med det, ja. Men du holdt på med ski da? Ja, for ski kunne, det er jo ikke ilt i lukte. Så når jeg hopper i luftet, så er det ingenting som er ilt. Det er jo landet. Men den tiden så. Men jeg vet jo, vi snakket jo litt sånn før vi begynte innspilling her, da fortalte du at du fikk ditt første par ski, og det var Telemark-ski av gamle typen. Mm. Hvordan var det å drogge med seg de skiene oppe i bakken der? Nei, altså det var noe de hadde da, for en fjellski, sant, med skinnstøvel og sånne rottefellerbinding. Ja. Skikkelig, skikkelig dritt. Men det var noe de vokste opp på, ikke sant, og hadde ikke prøvd noe annet. Nei. Jeg stod vel på da, frem til jeg var kanskje 10-11 år gammel. Mm. Jeg var som eneste da. Alle hadde jo alpinski eller snowboard. Men du klarte å holde følge med dem, selv om du på papiret hadde litt dårligere utstyr? Ja, jeg greide å holde følge, men jeg var ofte hang litt bak og mistet skina og stod fast opp i skogen der og sånn. Så jeg var liksom ikke alltid like happy med det. Nei. Men det var kanskje en god opplæringsperioder da, for hvis du kan stå på fjellski og kjøre løsne med fjellski, så det, kan du i alle fall kjøre med alpinski. Mm. Men du sier jo at du er fra gård, men den gården har vi forstått ligger relativt sentrumsnært. Mm. Så hvordan var det når du var ferdig på skolen? Var det hjemme å gjøre leksa, eller var det sånn at du bare hadde med skien på skolen og rett ut i bakken? Ja, altså skolen jeg gikk på, barneskolen ligger jo 100 meter ifra garden, sånn at... ja, så det er så tett, ja. Ja, så da, når det var skiføret, så var det å ta med seg skina opp der, og når klokka ringte 1:15, så var det å spenne på seg skina og bare skjøyte bort til gamle gondolen, som nå er revet til fordel for ny. Ja. Men den lå enda nærmere skolen. Mm. Så da var det opp på fjellet hver dag. Og får det siste halvandre timen der oppe. Med dagslys. Dagslys, ja. Og så hvis det var skikkelig skifører helt nedbygde, så kunne vi skri rundt fjellet, nedlagende sløypo og helt hjem på døra. Fann, ikke verst. Ski inn, ski out ifra døra her. Og da var jo fjellski veldig praktisk plutselig. For du må gå litt, ikke sant? Ja. Ja, så da, akkurat der hadde jo det sin fordel. Ja. Så der, det var jo når jeg fikk min første skifilm på VHS i 2002-2003. Mm. Da fikk jeg liksom virkelig øynene opp for hva dette er jo det kuleste du kan holde på med. Liksom. Ja, ok. Ja. Trikset på ski. Og du må alltid trikset litt på ski og holdt på sånn, men dette her var et helt annet nivå. Dette her var jo begynnelsen på den twin-tip-revolusjonen som kom helt på slutten av 90-tallet. Begynte det så vidt, og så 2000-tallet så bare eksploderte det. Ja. Vi hadde jo en freestyle-klubb som jeg ble medlem i ganske tidlig. Mhm. Jeg hadde ett år på alpint før jeg da gikk over på freestyle. Mm. Og da hadde vi innetreninger, og så hadde vi utetrening da, to ganger i veke på kvelden. Oh, ja, ja. Så det var organisert? Kanskje kalle det organisert. Det var relativt organisert. Det var veldig, veldig bra. Det var veldig god samling med folk, og det var et veldig godt miljø som jeg kom inn i da. Hvor gammel var du da, når du begynte i det miljøet? 11, 12.
Ja, okay, såpass tidlig, ja. Men hadde du da bestemt deg for at herre skal jeg satse på? Jeg skal bli dritgod? Ja, altså jeg hadde jo veldig lyst til å bli god på ski, men det var ikke sant at jeg skulle bli god på sånn internasjonalt nivå. Jeg skulle bli god på Vossa-nivå. Ja. For det var jo hele verden for meg, på en måte. Mm, ja. Og det var jo sånn, kan du backflip på ski, så er du automatisk kul. Ja, okay, ja, og når tok du din første backflip på ski? Jeg tror jeg var 12 år. Ja. Og den kom jo ikke helt frivillig, da. Det var veldig sånn, trua litt med juling. Det er juling eller backflip. Skal du være med i gjengen, eller skal du ikke være med i gjengen? Oh, ja. Du må i hvert fall prøve. Ja. Litt som føglungen som skal hoppe ut av, ja, av reiret. Ja, ja, en sunn oppmuntring. Så, ja, og det gikk fint på nei, første nei, forsøk, nei, nei, eller? Nei, ikke helt tatt. Men det var et godt forsøk. Ja. Akseptert. Og da byr det seg nye sjanser. Ja. Det tok litt tid før jeg hadde liksom backflipen inne og... Det var vel på, ja, begynte på ungdomsskolen, da begynte det å løsne litt. Da satt den i blinde. Ja, ja, ja. Ok, men videre fra der da, følte at du var talent, det var noe som sa at han her kommer til å bli veldig god hvis vi bare trener opp en litt? Nei, egentlig ikke. Jeg var alltid litt sånn, litt utenfor, kanskje, følte jeg da, i hvert fall når jeg var yngre. Mm. Det ble jo spådd at jeg skulle bli god i alpint. Mm. For jeg var litt plugg og litt sånn, ja, og var kanskje ikke den akrobatiske typen, nei, sånn kroppslig. Mm. Og hadde jo relativt god skiteknikk eller ferdigheter da, i og med at jeg hadde stått på fjellski lenge og kjørt jo slalom med fjellski og sånn. Ja. Sånn at da ble jeg på en måte spådd at jeg skulle bli alpinist. Det var liksom vegen for meg da, men ja, det var ingen som pushet meg, det var ingen som på en måte... Sånn som jeg vokste opp, så var det veldig fritt. Vi ble ikke hindret for å gjøre noe, vi ble heller ikke pushet til å gjøre noe. Nei. Nei. Da tanker du av dine foreldre? Ja. Ja, ja. Men så nærmer vi oss videregående og alt det der, da. Hva velger du å gjøre da? Nei, da, heldigvis for meg, da året jeg begynte, så opprettet fylkeskommunen en toppidrettslinje. Åh, oh, perfekt. Og da fikk jeg tilbud om å begynne. Ja. Oi. Så sånn ble det liksom folk av meg også. Jeg fikk meg inn på Voss landsgymnas, som da er jo kanskje den beste, fineste videregående skolen her i bygde. Kjempebra. Ja. Og det som skjedde når vi begynte på toppidrett, var jo at vi fikk jo veldig mye frihet til å stå på ski. Mm. Og jeg utnyttet jo da veldig, veldig godt, fordi jeg kom inn som eneste slopestyle bigger utøver. Mm. Så det var kule kjørere, og så var det alpinister, og så var det meg, og så var det langrenn og skiskydding. Ja. Så jeg hadde ikke min egen trener. Jeg hang med alpinisterne, og jeg hang med kule kjørerne. Og jeg kunne jo finne på å si at vi skulle på samling til USA i 2 måneder, og det gikk fint. Og da fikk jeg lov til, så lenge jeg gjorde leksene mine. Ja. Så spesielt andre og tredje klasse, så var jeg vekk nesten hele vinteren og fikk stått på ski da. Så det var jo helt, ja, helt topp. Og jeg gjorde jo leksene mine da. Ja. Ja, da. Så det gikk fint. Men da var du på samling, det var ikke noe du fant på? Ja, altså, nei, jeg fant det ikke. Nei, altså, jeg var jo på en måte på samling da, men jeg var jo... Men jeg stod på egen initiativ, det var jo ikke noe lag eller noe. Det var jo jeg og... Så det var ingen oppfølging av deg? Du bare nei, nei. Stått i det og sto på ski? Ja. Men vi trente jo noe, og det var jo... Kan betalt for reiser og sånn da? Nei, jeg hadde sponsor da. Oh, ja. Ja, for du var jo så flink sikkert, så hadde du sponsor da, ja. Jeg var flink til å prate for meg da. På, ja. Nei, altså, jeg hadde en sponsor da, fra jeg var 15. Oh, ja. Til at jeg fikk mine første par ski da, men når jeg var litt 18-19, så hadde jeg... fikk jeg litt reisepenger da. Mm. Så da betalte jeg for det selv, reiste rundt i verden og hadde det moro. Ja, for det var da du begynte din proffkarriere på ski, eller? Ja, det var kanskje 2009-2010 da vi begynte for alvor da. Da var jo, jeg gikk vel ut av videregående i 2009. Ja, nemlig. 19-åringer. Hvordan var det livet da? Du som 19-åring da, begynner å farte rundt og... Åh, det var jævla moro. Ja, det kan jeg tro. Jeg var med på mye løye. Vi reiste jo alltid på budsjett, sant? Det var jo... Sov i baggen og tok toget i 12 timer for å komme dit, og... Mm. Det var skikkelig sånn bomseliv. Ja. Det var jævla moro.
Men da var jeg, da begynte jeg å konkurrere for alvor da, og ville prøve å hevde deg i toppen. Ja, da begynte han jo å... For det var jo litt av det jeg skulle frem til, var at når vi fikk reist ut av Voss, og bodde jo mye i Breckenridge i USA. Mm. Hvor er det han kostet? Colorado, ja. Ligger midt i, oppe i fjellheimen her. Ikke så langt ifra, altså Aspen, Aspen og Keystone. The Rocky Mountains. Ja, yeah. Så det den, den skimekka oppi der da. Og reiste dit første gangen jeg var 17. Hvordan var det? Det var magisk, det var bare wow, sant? Det var jo, først var jeg jo i USA da, for først var jeg helt sykt, ikke sant? Altså oppe i de skianleggene der oppe, og alt er jo bare big and ja, great. For da er du vant til Voss. Ja, jeg var ikke så veldig bereist før jeg, ja, jeg var på Oppdal, ja. jeg var på Geilo, ja. Ikke så veldig mye mer nå, ja, og i Tryvann, Kongsberg. Ja. Så du måtte lage deg pass før du reiste ut, for å si det sånn? Ja, ja. Det ble liksom første... Første reis? Det ble på en måte første reis da, til utlandet og stå på ski, og da kom du dit til en helt annen standard på, på ting. Så det var, da var big. Det var big deal. Men reiser du rundt da, som en selvstendig skifyr fra Voss, eller er det liksom et team rundt deg som du, liksom passer på deg? Nei, det var... Det var du? Ja. Jeg hadde jo kompiser da jeg reiste med. Ja. Jeg gikk jo i lag. Første gang jeg reiste, så var det jeg og en kompis herfra, og en fra Bergen, som bare bestilte flybilletter og leilighet i lag. Ja. Vi måtte ha med oss, han var, eldst, han var 21 da. Ja. Så han måtte jo, så han, han kunne bestille. Vi fikk ikke lov å bestille eller legge bil eller noen ting. Nei, men det er fordi 21 års grens over det, ja. Ja, og ikke minst kjøpe øl da. Ja, ikke minst. Så, så det var, nei. Så det var første gangen jeg var der, og så endte jeg opp med at vi reiste litt hvert eneste år. Mm. Og der var jo liksom treningsmulighetene uendelig mye bedre enn du finner her i Norge da. Ja, hva var, så, var det som var så mye bedre der da? Store hopp, fine hopp, alltid sol, alltid nypreppet, alltid good. Altså det var bare ja, himmel nå, yeah. I forhold til Vestlandet, sånn sett da. Men det var noen som trenet deg på å ta de store hoppene, halfpipen, slopestyle. For hvem skulle gjort det? Det var på en måte ingen som hadde... Det var ikke noen systemer rundt det. Nei, det var ingen som hadde gjort dette før meg, holdt det på å si. Det var jo noen nå, men det var ingen voksne som kunne liksom, dette har vi gjort. Nei, du kunne ikke spørre noen norske eller? Nei, hvordan sier du en dobbeltkork på ski? Da var det jo ingen som visste. Da måtte vi jo finne ut av selv. Så triksene er liksom... De ble skapt der og da? Nye navn på nye triks? Ja, de ble skapt rett framfor øynene mine. Ja. Så det var veldig spennende tid. Jeg ble akkurat da doble flippet ble... Standard? Det ble standard da. Ja. Og vi var liksom med på den, den prosessen der. Men når du levde i Breckenridge da, som en proff skikjører, hvordan var uka di, mandag til søndag? Var det ski, eller var det litt mix? Nei, det var ski, og så var det dårlig vær. En dag, når det skjedde, så var det pause. Ja, ok. Så, det var kviledag. Ja. Den type skisport som jeg drev på med, det var jo litt mer sånn rebelsk enn det var idrett. Ja. Sant? Det var livsstil, det var mye festing, det var litt sånn, tenk på skating da. Ja. Det er jo ikke topp, det er jo toppidrett, men det er jo på en måte en litt annen livsstil. Og, og sånn, og sånn var det veldig på ski også. Så da går på gymmen, var jo litt nørd. Gå på gymmen for å bli god på ski, liksom. Ja. Ja. Da var det litt sånn, ja. Men jeg var jo vokst opp i, på Voss med disse kulekjørerne og skigymnaset, sånn. Så jeg fikk jo, når jeg begynte på videregående, det var da jeg begynte å trene. Ja, ok. Før da, ingenting. Jeg var veldig aktiv, men det var ikke noe jeg brydde meg om, men jeg fikk liksom en... Jeg fikk smaken for det da. Ja. Men når du suset rundt da i USA og rundt omkring, hvordan var cashflowen da? Du hadde jo sponsorer og sånn, men var det liksom et godt levebrød, eller? Nei, det var ikke noe cashflow. Det var liksom... cash out? Ja, mye cash out, og vi levde jo så billig som mulig, og var gnettene, ikke sant? Og, det var ikke noe luksuriøst liv. Nei. Absolutt ikke. Men dere var lykkelig, dere? Veldig. Ja. Og det var jo litt sånn, vi så jo muligheten for å kanskje tjene litt penger på ski da, hvis man ble god nok, og vi var jo liksom i da
I det skiktet. Var ikke så langt unna toppen. Mm. Nei. Så det var veldig motiverende å være der. Og ja. Det var jo helt sinnssykt for meg å tjene penger på å stå på ski. Ja. Hvor tenker jeg? Ja. Jeg bare, wow, ikke sant? Jeg fikk 50 000 for å stå på ski. Det var helt sjukt. I året? Ja, det var jo liksom det jeg begynte på, sant? Ja. Det var helt. Og så ble det mer og mer. Og så ble det liksom, plutselig så kunne jeg måtte holde det gående da, hele året. Ja. Men det var ikke... Du blir ikke rik på det, eller i hvert fall ikke jeg, og det er ikke noe god pensjonsordning. Sånn at den dagen du slår deg og du er ute, så er det, da er det stopp. Ja. Her får du betalt for det du gjør. Og, ja. Det er jo da. Mm. Ja. Hva var det som gjorde at du bestemte deg for å legge opp? Åh, det var mange, mange grunner til det. Mm. Akkurat når jeg la opp, eller jeg visste det, da var jeg nede i New Zealand. Mm. Og kjørte invitational til en skikompis av meg, Josie Wells. Ja. Og dette her var jo etter en lang sommer, så begynte skisesongen igjen. Den begynner på en måte på høsten. Og da begynner den ofte i New Zealand og Australia, mm. før Alpene. Mm. Og så her hjemme og USA da på desember og nyår. Ja. Så det var liksom oppkjøringen og var liksom begynte der nede. Mm. Og da kjente jeg at... jeg har ikke det i meg lenger. Ikke? Nei, jeg greier ikke mer. Men resultatmessig så var du jo litt opp på nikke igjen i 2016. Veldig. Det hadde min beste sesong da i 2016. Nemlig? Ja. Og så skjedde det... Ja, hva skjedde? Jeg, etter den sesongen, mm. så, eller på slutten av den sesongen, så begynte jeg å skade meg. Mm. Ja. Og jeg hadde jo liksom ikke... Jeg hadde ikke stopp da. Det var, kunne jeg gå, så kunne jeg stå. Og, det er jo et motto. Altså, ja, men jeg var helt mental på de greiene der, liksom. Ja. Og liksom, etter den til, og så er det sommerferie, sant? Og så slo jeg meg. Og hvis du begynner å måtte prøve å konkurrere når du er litt skadet, mm. så du har ikke den samme... Du er ikke så kjapp, du er ikke så balansert i kroppen. Nå. Og faren for at du skader deg mer, er jo mye større hvis du er pittelitt skadet. Mm. Så det ballet på seg, og kom til våren der, og det siste jeg gjorde var vel å strekke et leddbånd i kneet. Mm. Og det var for så vidt greit da, for da var det sommer. Mm. Men så fikk jeg kyssesjuko. Ja. Ah. Og da har noen som har hatt kyssesjuko. Nei. Hvordan er det? Det er helt jævlig. Ja. Da, blir du bare matt og tetaksløs og... Ja. Er du kvalmen, eller er du bare nei, sånn? Nei, jeg mistet all energi. Ja. Og så hele den sommeren gikk jo, jeg lå i sengen. Mm. Det var skikkelig dårlig. Mm. 16. Mm. Ja. Det var jo ingenting galt med meg, annet enn at jeg var ufattelig slapp. Nei. Jeg klarte ikke å trene, og jeg ble bare for sleten. Kan man behandle kyssesyke, eller er det bare noen som har latt ta tida til hjelp? Ja, det er vel bare tida som kan... Hvor lang tid tok det for deg da? Jeg vet ikke om jeg er ferdig med det enda. Ikke? Nei. Jo, jeg er vel da. Men det tok altså så lang tid, og måtte, ting ble aldri det samme etter da. Nei. Men det er vanskelig å vite hvorfor da. For jeg var i kjempegod form til å gå helt i kjelleren. Mm. Til å på en måte gå litt... Formkurven gikk oppe, men det gikk veldig sent. Mm. Så jeg fikk ikke kjørt meg inn før sesongen. Jeg fikk ikke... Liksom, jeg var ikke klar for konkurransesesongen. Og... Men på konkurranse, det skulle du jo fordi... Ja. Kan man stå? Nei, kan man gå? Kan man stå? Sant. Og da året hadde jeg jo invitasjon til X Games, både i Aspen og Norge. Okay. Liksom, jeg hadde fått til alt jeg hadde lyst til. Jeg var inne i varmen på grunn av 2016-sesongen min. Jeg var inne, liksom, nå var det endelig så var jeg der jeg skulle være. Ja. Men kroppen var ikke i form. Ja. Og... jeg tvang meg selv liksom til å bli med, og det gikk jo, det gikk passe bra, men da gikk liksom, nei, jeg mistet helt piffen nå. Ja. I 2017. 2017, ja. Og det er jo en sånn, den sykdommen går jo på nervesystemet. Og det er litt, for jeg klarte aldri å hoppe så bra igjen, som jeg gjorde. Det var akkurat som at det var en sånn kobling. Oh, ja. Som på en måte at, vanskelig å forklare, men jeg var ikke like god på ski da. Jeg kunne være like sterk. Det var 98% bra, men jeg kom aldri over den der... Jeg var ikke den katten som jeg var da.
Det var litt bittert da, liksom ta en avgjørelse at nå legger jeg opp. Ja, veldig trist da, egentlig. Ja. Det var en sånn antiklimaks avslutning på en karriere. Ja. Ja. Så det var litt, trist. Jeg satt nede i New Zealand der, og jeg reiste jo alene ned. Og... Mm. Hvis du hadde møtt Klaus, 10 år gamle Klaus i dag, hva du ville sagt han da? Eller hva du ville gjort annerledes her? Jeg kanskje... Tålmodighet er viktig. Jeg har vært veldig utålmodig. Mm. Og det er nok mye av grunnen til alle skadene jeg har fått. Og sånn. Og hvis du på en måte har et, setter deg et mål, og kanskje noen delmål, og så ikke forhaste deg. Klart, du må gripe mulighetene når du er der. Mm. Så det er ikke 100% safe, men ha litt fremsyn. Tenk litt lenger enn en måned frem i tid. Tenk kanskje 2 år. Hvor vil jeg være om 2 år? Ja. For du har egentlig ganske mye bedre tid enn du tenker. Jeg tenker at når jeg er 20, så er jeg gammel. Mm, ja. Tenkte jeg. Du er jo ikke gammel. Nå tenkte jeg at jeg var 20, når jeg er 30, da er jeg i hvert fall gammel. Ja. Og nå er jeg jo snart 32, jeg er jo ikke gammel. Nei, du så jeg hadde jo hatt kjempegod tid. Ja. Men akkurat da så tenkte jeg at jeg hadde veldig hastverk med å måtte bli god, og da er det ikke noe god... Nei. Ja, for du hadde, det var jo litt trøblete skadeperioder opp igjennom de årene du var proff. Ja, hele veien. Ja. Ja. Ja, hver bidig sesong, det var jo potensielle karriere stoppere som meldte seg på. Ja. Om ikke hver sesong, så annet hver sesong. Så jeg har jo holdt aktivt på i mange år, men jeg har ikke stått så veldig mye på ski. For det har vært veldig mye skadet. Koblet frisk igjen, nesten frisk. Kjørt et par veker, skadet meg. Og så har det gått sånn hele tiden. Og det er bare min egen feil. For utålmodigheten som... Men de som ble best, de hadde kanskje litt mer tålmodighet. Mm. Kanskje litt mer tur også, da? Hva er det? Fornuftig, kanskje. Ja. Er du en daredevil? Jeg var i hvert fall da. Ja. Jeg er ikke noe lenger. Nei. Nei. Men det var sånn, altså, det var jo get rich or die trying. Det var liksom på det nivået. Ja. Det var det eneste som betydde noe for meg. Liksom. Jeg må få dette her til. Ja. Jeg skal bli, ikke best for å bli best, jeg må bli god på dette her da. Av økonomiske grunner, eller for fame, eller for hva var det som drev det? Mange motivasjoner, ja. Det hadde jo kjekt å kunne ha tjent penger på dette her. Ja. Og så hadde det veldig kjekt å vise fingeren til alle som sier at du ikke kan få dette her til. Ja. Og det ble jo skapt forventninger til meg, liksom. Og folk sa sånn, hva driver du med liksom, hvorfor kaster du vekk livet ditt på å stå på ski? Mm. Eller, ikke kaste vekk livet ditt, men kanskje skal ikke du bli noe du også? Mm. nei, jeg skal stå på ski. Var det litt snakket i gataen på Voss, eller? Kanskje. Ja. Og jeg følte i hvert fall på det da, at jeg hadde lyst til å bevise at jeg kunne få til noe her, at det var et verdig liv da også. Ja. Har et ganske stert konkurranseinstinkt fra før, så mange grunner til at jeg måtte bare få det til, og jo mer involvert jeg ble, jo, på en måte, jo mer måtte jeg jo få det til, for det definerte jo meg som person også. Mm. Jeg var jo kjent som skikjøreren Klaus. Ja. Så da måtte jeg jo også være en skikjører, og helst god skikjører. Ja. Sånn, det er jo hele identiteten min. Mm. Hvilken høydepunkt har du fra karrieren da? Jeg har mange høydepunkt innimellom alle nedturene. Hotweight. Nei, det var første år, kanskje da jeg vant denne konkurransen i Hemsedal. Ja, starten. Ja, ja. Det var kjekt. Sant? Og alle var norske gjengen samlet. Og, det var første liksom, store konkurranse jeg vant. Skikkelig pengepremie. Og, og fatteren og søstrene mine var faktisk og så på det. Åja, så kjekt. Så det var veldig kjekt da. Og så hadde vi oppe i Hotweighten, og han... Andreas Håtveit, han er jo en god venn av meg, og jeg var mye oppe i han. Han bygde sin egen big jump i hagen. Mm. Hadde rails der. Han hadde eget skianlegg. Og han inviterte oss opp, da. For å komme og stå med han. Så jeg var god venn med han, og han hadde en invitational der oppe, som jeg vant, og den fikk internasjonal oppmerksomhet. Mm. For det var jo litt på grunn av hele oppleggene, ikke sant? Men også internasjonale kjørere fra Europa og Sverige. Og, ja. Mm. Så det var litt en ordentlig konkurranse da. Så det var et høydepunkt, veldig kjekt. Mm. Det var ikke en høydepunkt fra 2016 da? Jo, det var jo... liksom, når jeg forteller den historien, så går jeg ofte litt tilbake i tid, bare for å sette litt kjør på kontekst. Men jeg var jo...
Vi må tilbake til 2013. Ja. Da var det... Da skulle det være VM på Voss. Ja, ja, ja. Vi på hjemmebane. Ja, ja, ja. På hjemmebane. Mm. Og jeg var jo akkurat tilbake fra skade, som vanlig. Nemlig. Og det var OL-sesong, altså det var oppkjøring til OL. Sånn at den 2013-sesongen var jo oppkjøringer og kvalifiseringer til OL. Mm. Og da, problemet med Norge er at vi har så jækla mange gode. Alle får jo, kan jo kvalle seg til OL, men det er jo da... det er jo Norge som bestemmer de fire som skal bli sendt. Ja. Så det var viktig. Ja. Så vi måtte jo finne ut hvem som skulle til OL, og først og fremst hvem som skal kjøre VM på Voss. For der også er det kun fire plasser. Ja. Så den siste konkurransen før VM på Voss, mm. i en World Cup, mm. så er det skikkelig rebba løypa i Schweiz, med det isete landinger og små hopp med flat. Altså det er skikkelig dårlig. Mm. Dårlig vær også. Mm. Men jeg skal jo til Voss. VM på hjemmebane. Ja. Og jeg skal ha et OL. Så jeg gønner på og gjør alt. Kjem på andre plass mm. i den World Cupen som beste nordmann. Nei, Johan Berg vant faktisk. Mm. Så da var jeg vant på pallen. Men det var da jeg knuste kneet mitt i landingen på siste oppe. Som jeg da ikke helt skjønte hvor bad det var da. Ja, for hva skjedde? Hvor skala var det? Nei, altså... Det var så enkelt forklart som at jeg landet med strake bein, og så ble jeg i kontakt mellom måtte lårbein og leggbein, og knuste noe av brusken inne i kneet. Som der og da var vondt, men ikke sånn ekstremt vondt. Nei. Men de betene og alt det der som var ødelagt, da har ingen plass å gå. Det blir bare liggende inne i kneet. Ja, okay. Ja, så vidt jeg forstod det. Ja. Sant? Så jeg var jo klar for å kjøre VM på Voss, og mm. alt, og jeg følte jeg hadde fortjent min plass mm. etter hva som var sagt på forhånd, og fikk jo ikke den plassen. Så jeg ble jo... Og da var skaden var ikke tatt opp som tema da? Nei, og den var jo veldig hemmelig fra min siste siden. Ja, okay. Ja, ikke sant. For jeg skulle kjøre VM. Ja. Samme fall. Ja. Ja. Så det var ingen som visste om det. Men så jeg klippet av da VM-et, det ble jo veldig mye snakk i særlig bygde da. Ja, det vil jeg tro. Herregud, du er jo på hjemmebane. Du er jo... Hjemmebane, levert i konkurransen før, var, liksom, hadde gjort alt som skulle til, og fikk ikke stille til start. Så, sånn politikk der da, kanskje. Ja. Og kom jeg jo ikke tilbake inn på ski ordentlig før 2015, og jeg mistet jo på en måte plassen min på landslaget da. Ja, ikke sant. På grunn av den skaden. Ja, jeg var jo ikke med etterpå. Jeg fikk jo lov å bli med etterpå. Ja. Men jeg hadde operasjon på kneet den høsten etterpå. Ja. For det gikk såpass lang tid før jeg på en måte skjønte hvor bad det var. For vi hadde ikke noe team rundt oss som Nei. Lege eller fysio eller noe sånt. Mm. Det var fortsatt bare en organisert reise for ja. Utøver da. Det var da landslaget var. Ja. Så... måtte liksom gjøre disse undersøkelsene selv da. Ja, mm. ikke sant. Så hadde jeg kneoperasjonen da, og da var jeg ute i ett år, ja, ni måneder, mm. og tre måneder på krykket, før jeg kunne sette vekt på foten. Kjempelig. Det er blitt noe som du setter nevner veldig stor pris på. Nei, det var jo da jeg flyttet til Bergen og skulle begynne å studere ja, matte og fysikk. Det var jo ikke noe særlig det heller. Men... Hadde du da begynt å forsone deg med at du kanskje skulle bli ja, kutt ut og legge opp og ja, begynne med en vanlig jobb? Begynne et vanlig liv? Egentlig ikke, for jeg var helt jeg var ganske desp. Eller skulle du vise dem at du, her kommer det en kar? Nei, men jeg hadde liksom jeg følte alt jeg hadde gjort opp til da liksom, jeg kunne ikke bare gi meg noe for jeg hadde ikke oppnått noe. Nei, jeg skjønner. Nei. Jeg var nesten hele tiden. Ja. Så jobbet frem til november, ja, 15, ja. Den høsten da. Og da brukte jeg alle pengene mine til å reise ned på en sånn her treningsleir nede i Østerrike. Mm. Jækla dyrt, men det er en privat opplegg som landslaget reiser på. Mm. Men jeg fikk jo ikke hvem med deg, så jeg reiste ned på egen rekning og betalte alt selv. Ja. Og trente der og lærte meg nytt triks, som jeg da en måned senere brukte til å vinne en sånn åpen X-Games-kvalik. For da skulle X-Games være for første gang i Norge på Oslo. Ja, ja, I Oslo på, ja, på Tøyen. Ja. Da var det en spotledig, og den var da første premien på et renn på Hovden. En sånn free card? Ja, mm-hmm. Og den skulle jeg ha. Og den vann du? Og den visste jeg om når jeg var nede i Østerrike i november. At i januar så skal jeg ha den.
Så da gjorde jeg liksom, da gjorde jeg alt riktig. For en gang skyld i livet mitt, så gjorde jeg alt riktig. Ja. Liksom bare hadde eyes on the prize. Og, for da var jeg helt desperat. Jeg måtte bare komme meg ut og vekk. Jeg måtte liksom opp igjen på den nivåen jeg følte jeg hadde i hvert fall potensialet til å være oppe. Sant? Det er så synd å kaste vekk et sånt potensiale. Ja. Jeg holdt på med dette i 10 år. Og, ja. Så jeg var helt, ja. Så stakk du til Schweiz, øvde inn et godt triks, brukte trikset i en konkurranse i Hemsedal. I Hovden. I Hovden. Ja. Sånn var det, vet du. Og da fikk jeg jo plass til X Games, og plutselig så var jeg inne i varmen på landslaget også. Ja, og det var i 2016. Ja. Ja. Og så hadde du din beste sesong. Ja, da var det liksom... Skadefri og livet smilet. Ja, da var det gikk da i et bank og kjøre, og det var pallplasseringer. Jeg var topp 6 i alle konkurranser, inkludert X Games. Kjørte big her på Red Sox stadion i Boston. Fikk en 5. plass der. Og hadde liksom kjørt det bra hele sesongen. Ja. Så det var en, egentlig sesongen var et høydepunkt da. Ja. Ja. Og da var det hver eneste helg var en ny plass og nytt land. Det var liksom bare med banker på, bare, da var jeg liksom på, i flytsonen da, som så mange snakker om. Ja. Gjer jeg meg på ski, kommer hjem, det er høst. Skisesongen er jo på en måte akkurat i gang, men jeg har valgt at jeg gjer meg mens leken er god. Og kom hjem til Voss og fikk meg jobb i Myrkdalen. Myrkdalen har jo vært en sponsor av meg lenge. Og jeg kjenner godt de som jobber der oppe. Så da fikk jeg en inn med en sånn 20% stilling på sosiale medier og litt sånn, og begynte med det. Stod masse på ski og fikk liksom den skigleden tilbake da. Ja, det er jo bra da. Ja. For nå var det leik og moro egentlig. Nå var det leik og moro. Ingen skader. Nei. Ikke noe press. Nei. Og da fant jeg liksom tilbake til heimtraktene da, med skogskjøring på Voss. Og, ja, bokstavlig talt. Ja. Ja, og da liksom fikk skikkelig skigleder. Altså da året stod jeg veldig mye på ski. Ja, ja. Nesten mer enn når du var aktiv. Så. Ja, det er akkurat det sånt. Jeg stod mer på ski nå enn når jeg var aktiv. Det er jo super ironisk. Ja, ja. Ja, det er det faktisk. Ja, for hvor ofte står du på ski nå? Er det hver dag, eller er det... Nei, ikke hver dag, men det er 2, 3, 4 ganger i veko. Ja. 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 Og hva er en tur i bakken for deg? Er det 2 timer, eller er det... Ja. Ja. 2 timer er perfekt, da. Mm-hmm. Ja. Ja. Og jeg har jo kontor nede på Vangen også, i tillegg til Myrkdalen, så vi har jo kontor begge plasser. Mm. Så det handler jo at jeg tar en litt tidlig lunsj klokka 9:30 og stikker opp og kjører 1 time, 1.5 timer, og så ned igjen på jobb. Stig. Og det er jo en veldig sånn, fin mulighet, og når jeg er oppe i Myrkdalen, så har jeg jo også skisenteret rett der, og så jeg får stått nok på ski da. Ja, ja. Tviler ikke på det. Så hvis noen er gira på å stå på ski, så er skibygda Voss riktig plass å komme til. Da. Absolutt, absolutt, ja. Men Voss er jo ikke bare kjent for ski og skikjøring. Jeg vet jo, du holder på med masse andre ting også. Surfing, fallskjermhopping, dødsing, dykking, elvehopping, sikkert. Hva er det du ikke har gjort? Ja. Så jeg holder jo ikke på med noe sånn i konkurranseform eller sånn. Det er kun for egen moro da. Ja. Jeg vil ikke kalle meg selv en surfer. Jeg er vel kanskje ikke god nok til det, men jeg er veldig glad i det. Det er på en måte det som er hobbyen min. Ja. Det er det jeg drømmer om, å reise til syden og surfe. Ja. Ja. Du surfer litt og koser, og så vet du at du er jo engasjert i Ekstremsport VK. Og der har du bygget ulike fasiliteter som en kjempesvær slip and slide. Ja. Med loop og greier. Ja, det er jo de her Torp-gutta da. Mm. Ja, er de fra Voss, eller? Nei, de er jo fra utenfor Oslo, ute i Maridalen, for en gård der ute. Så de som har bygd denne sklio med loopen, og så har VK fått låne den av deg. Riktig. Og så fikk jeg ansvar for å sette den opp. Og det gikk fint, eller? Ja, det gikk fint. Og så var det sikkerheten, for da er jeg jo livsfarlig. Ja, men kan man første mann gjennom sklia, gjennom den loopen? Var det du, eller? Nei! Nå har jeg sett Arne Haugland, som er en kjent Ja, det var han som driver og dødse og stupe. Ja. Og, han tok den, ja. Han tok første turen. Han er en sånn expandable som jeg kan sende ut. Han er jo stuntmann. Ja. Så han meldte seg vel frivillig da. Ja, ok. Og det gikk fint. Det gikk helt fint. Punkerbord. Ja, ja.
Så det gikk jo veldig fint. Men jeg hørte rykter om noen sånn katapult. Ja, hva er det? Slingshot. Slingshot? Ja, det var jo det nye, for nå, de hadde jo selt denne Sklio til Veko. Ja. Og disse torpgutter har jo hvert år en sånn sommerfest hjemme på garden. Ja. Og det, i den sammenhengen at disse skliene har blitt bygd. Ja. Men nå er jo Sklio vekke, og da måtte de ha noe nytt. Mm. Og da hadde jeg bygd en slingshot. Human slingshot. Ja, hvordan fungerer den? Nei, det er egentlig at du sitter i en stol som er på en skinne, og så blir du trekt opp med sånn strikk. Litt sånn treningsstrikk, bare. Ja, ja. Litt som en sprettert. Ja, akkurat som en sprettert, ja. Ja. Så du sitter oppe der og bare fyrer over det? Ja, ja, men er det, er det trygt? Nei, det tror ikke jeg. Har du prøvd den? Ja, ja, jeg testet den, ja, ja. Flere ganger? En gang. Det var nok? Det var nok. Ja, men det var, du fikk bare prøve en gang. Vi har kjørt gjennom, kanskje jeg hadde 15 personer gjennom den. Oh, ja. Den dagen. Ja. Jeg var kanskje nummer 10 ute eller noe sånt. Ja. Fordi at da tar litt tid og så dra opp og gjøre klart. Okay, og okay. Og ja, bassenget var ikke... Pittelite basseng. Jeg så jo det. Hvordan fant dere ut hvordan dere traff oppi der? Nei, jeg hadde jo fylt opp en stol med sandsekk på, ja, på 80 kilo og sett, ja, hvor jeg landet da. Er det maksvekt? Kan jeg med mine 120 kilo få prøve? Eller? Nei, det er for tung. Det maksvekt var 90... Eller 95. Ja. Ok. Og så var det 70 nedre da, så du måtte være innenfor dem da. Ja, ja, for da havnet du opp i pulen. Ja. Og det er alle traff. Okay. Bra, bravo. Ja. Men det var helt sinnssykt. Og bare med G-kreftene ut av denne stolen. Ja, hvor mange dem? Hva er det så? 7 G eller? Oi, så. 9, jeg husker ikke, det var mye, men det kjentes ut som at altså, øynene hang jo igjen bak i stolen. Liksom, du dreier denne spaken, og så smeller den noe jævlig. Og det selv, så du utløser selv? Ja, ja. Åh, så forferdelig. Så plutselig ser du bare ut i luften, og bare, oi. Og så lander du. Og så orienterer seg, og så prøver å lande på en ok mat. Det er jo ingenting du kan gjøre, altså. Du er jo bare med på turen. Ja, ikke sant. Men er det sånn at ekstremsupport VK skal ta med seg den nå, eller? Nei, da kan jeg ikke si noe om. Jeg har ikke alle... Åh, er det hemmelig? Jeg vet ingenting sikkert. Nei. Ok. Ja, så hvis vi kommer tilbake da, så kanskje vi kan plassere Lasse opp i godstolen. Heldigvis så er jeg litt for tung for det. Nei, for da skal de skyte deg ut i vangsfattene ute. Det går sikkert helt fint, ja. Ja, ja, ja. Åh, oh, kjære Gud. men nå er du jo bonde på heltid, er det, stemmer det, eller? Ja, på deltid. På deltid? Ja. Ja. Hva andre ting er du aktuell med da? Nå i dag? Mm-hmm. Nei, altså jeg har jo 100% jobb, vanlig jobb på, i markedsavdelingen i Myrkdalen. Ja. Så da går jo, men da er jeg kun på vinteren nå. Mm. Ja, okay. Vinter, sånn at jeg har på en måte en sesongbasert avtale. Mm. Så 1. mai så er jeg ferdig. Ja. Og da er det full fokus på gar, og da vi holder på med der da. Ja. Og det er ganske mye forskjellig. Vi driver jo på en måte økologisk hagebruk. Det er ikke bare en type ting, det er vel 50 forskjellige sorter med fruktbær, grønnsaker, ja, alt mulig, mm, som skal plantes og høstes og lukes og alt det der. Og så har jeg den eplesatsingen min, og litt sånn på, det er litt på en måte da jeg har lyst til å satse mest på. Ja. Og vi har plantet 2500 tre de siste årene da. Mm. Shit. Ja, det, hvis det er noen fra Hardanger som hører på, så synes jeg vel det at dette er ganske lite da. For der, har du lyst til å være der nede, der er det ikke bedre. Ja, andre forhold, ja. Så, men det er en del, det er en god del. Ja, visst. Mm. Ja. Så det er liksom den, da måtte jeg prøve å bli litt ekspert på da. Skjønner. Fruktere. Ja. Du tok jo med noen greier her, ja, til oss. Hva er det som er hele hendene min her da? Nei, det er jo aroma og aronia bær. Og aronia er jo et sånt super bær som er veldig sunt. Ja, Lasse, vi må prøve å smake. Ja, du tar altså åpne den, og så prøver vi å smake på... Økologisk eplemost fra Finnegarden. Her er jo bedre signaturen til Klaus Finne, jo. Med et hjerte. Mm. Her var jo smellgod. Har du andre smaker, eller? Oh, ja, jeg har to til. Ja. Men jeg er jo helt utselt for... For alt, jeg har en kassa med sånn rau at. Nei, gjør du det? Ja, ja, såpass. Ja, det gikk, det var veldig godt mottatt, og det var jo bare en sånn testproduksjon i år. Ja. Og nå til sommeren ble jeg all in da. Skal du begynne å ha alkohol oppe i år, eller? Ja, og lage sider, ja. Ja. Ja.
Da har laget syd der i noen år og driver liksom og forsker litt. Ja, for det litt mer det ikke vanskelig å lage syd der. Men det jo da lage en god syd der som yes. Det da som litt sånn med å lage vin, sant? Det jo du får alltid alkohol i det og sånn, men det skal smake godt og det skal være liksom. Ja. Ja. Nei, men driver utvikle ski da i lag med Åsnes sånn. Åsnes er jo et hovedsakelig et fjellskimerke og har de siste 10 hevdet seg innenfor liksom, frikjøring og toppturssegmenter. Oh, ja. Og jeg kjenner jo, de holder jo til på Voss, Åsnes. Og de er fra Voss? Ja, ja, ja. Opprinnelig er de fra er de fra Åsnes. Er de på Helgeland eller noe sånt? Mm. Jeg er ikke helt sikker. Men nå har jeg hatt det på Voss. Ja. Og da jeg spurte om jeg hadde lyst til å på måte, være med og utvikle ski, og da hadde jeg veldig lyst til. Dette er jo en mer sånn pudder-ski, for løsning og kjøring. Mm. Ja. Så det holder vi på med nå. Da. Så både utformingen på skiet og grafikken og kult. Alt det er mot det. Og din signatur på da? Ja, da kommer en liten. Ja, ja, ja. Finneplanke? Finneplanke. Du er kanskje mest vant med NATO-plank. Ja, det er jo. Så kommer finneplanken, tar over. Nice. Når er den blir ferdig da? Nei, men for så. Det vet ikke til denne høsten. Nei, ok. Så kanskje neste. Ja. Det viser seg det er ganske vanskelig å utvikle ski. Ja, det er ganske det. Ja. Noe som vi spør hver enkelt gjest om er jo rundt dere. Hva er ditt beste helsetips? Som du har lyst til å dele med våre lyttere? Her, etter flott og sover godt. Etter flott og sover godt, så enkelt kan det sies. Og ditt beste treningstips? Tren hele kroppen i stedet for å fokusere så veldig mye på de individuelle muskler og øvelser. Så bare gjør øvelser der du måtte trene hele kroppen. Ja. I hvert fall hvis du kanskje synes det er litt tungt å komme i gang og ikke helt vet hva du skal gjøre, så bare bare løft noe tungt og flytt på det, liksom. Det trenger ikke være så veldig komplisert. Nei. Det enkle ofte er det beste. Ja, absolutt. Det var godt sagt. Det var det jeg skulle si. Det enkle er ofte det beste. Det er jo en matvarekjede som har sagt det før meg igjen, da, så jeg skal ikke ta kreden for noe her, men jeg tror vi er absolutt inn på noe i forhold til trening. Da. Jeg synes det var fornuftig. Og det å være aktivitet, ikke minst. Ja. Ja, det er det viktigste, det er å komme seg i aktivitet. Ja. Ja. Mm. Godt sagt. Ok, vi begynner med oss slutten her, men før det så har vi jo vår faste spalte, 10 kjappe. Ja da. Og det er jo sånn enkelt eller et spørsmål, så du svarer litt på før du tenker da. På direkten. På direkten. Er du klar? Ja. Proteinshake eller proteinbar? Shake. Trener med pulsklokk eller ikke? Ikke. Hjemmetrening eller trener på gymmet? Gymmet. Trener med musikk på øret eller uten? Med musikk. Ski eller surf? Ski. Han var stygg. Lag mat selv eller take away? Jeg lager selv. Kaffe eller energidrikk? Kaffe. Sommer eller vinter? Sommer. Sommer? Sommer? Ja. Jeg er... Er det bonden som svarer? Ja, er det hjertet som svarer? Ja, det er det. Ski får vinteren til å gå veldig fort. Ja. Og gir vinteren til en fin tid. Ja. Men sommeren er jo utvilsomt bedre. Du gleder deg til sommeren? Ja, absolutt. Neste. Tur på fjellet eller tur i resorten? Ja, altså på, i preppeløypa liksom. Ja, nei, du er ute i fjellet. Ute i fjellet? Altså, ja. Men heisbasert er min favoritt. Ja. Okay. Heisbasert også ute i fjellet. Ja, ok. Godt svar. Ja, takk begge deler. Ja. Ja. Kostholdsplan, freestyle-tallerken? Freestyle. Voss eller Breckenridge? Voss. Ja. Generell oppvarming eller spesifikk oppvarming? Oi, det grubler du. Oi. Ta oss igjennom hva du tenker nå. Ok, nei, fordi at da kommer jeg an på hva du skal. Ja, godt. Sånn? Ja. Fordi at hvis av og til, hvis du kanskje har deg, jeg har slitt litt med skulder og nakke, ikke sant? Og når jeg skal trene noe sånt, så må jeg nesten ta litt spesifikk øvelser. Det trenger ikke ta så veldig lang tid. Mm. Jeg må bare få varme opp og sånn. Mm. Men generell oppvarming er kanskje bedre sånn. Men du skal ikke skimse av spesifikk oppvarming. Nei, okay. Spesifikk, i hvert fall når det er skadet, men generell oppvarming funker hvis du er
all good da. Ja, du, nei, det ikke noe ultimatum der. Det som virker mest fornuftig i hver enkelt situasjon. Ja, ok, godt sagt. Smalahove eller pinnekjøtt? Pinnekjøtt. Gårdskatt eller hund? Jeg er veldig glad i den hunden vi har også. Ja. Men en katt er jo veldig enkel. Han greier seg selv. Så jeg hadde jo en katt som var min, ja. Og Karoline har hatt en hund som er hennes. Ja. Og jeg er veldig glad i begge to, men jeg valgte jo katt da. Ja. Stå på ski med eller uten Karoline? Uten. Da beit hun. Ja, ok. Pudder eller preppaløype? Pudder. Voss Resort eller Myrkdalen? Myrkdalen. Sider eller äpplemost? Äpplemost. Big Air eller Slopestyle? Slopestyle. Slip and slide eller slingshot? Slip and slide. Tøy ut eller reise rett hjem etter trening? Tøy ut. Åja, det er ikke mange som svarer det. Nei, altså, jeg skulle ønske at jeg gjorde det. Jeg gir jo ikke det, men altså, det sånn, jeg skulle ønske at jeg tøyde ut, for tøying er viktig. Ja. Lasse eller Fredrik? Til hva? Nei. Generelt. Generelt. Nei, Lasse da. Ja! Nei! Jeg har jo kjent Lasse lengst da. Ja. Så jeg må bare gå... Ja, velge han. Ja. Takk. Notert. Siste, men viktigste, trappa eller heisen? Heisen. Skjønte. Ja. Jeg skal ta skiheisen av hvert fall. Men jeg er veldig sleten i beina. Jeg har stått mye på ski. Ja. Nå sparer bein. Ikke sant. Ja. Fornuftig. Og du er ikke første som svarer det? Nei, overhovedet ikke. Nei. Mange tenker det samme. Men det kommer veldig an på, hvis det tar veldig mye kortere tid til å troppe, så tenker jeg troppe. Ja. Ja, okay. Men hvis det er sånn, hvis jeg skal høyt opp, så tenker jeg heisen. Av praktiske grunner. Ja. Sparer kroppen litt. Litt latskap. Bra. Det er fint. Nei, men da er vi egentlig kommet i mål. Altså. Det siste er jo en challenge da. Ja. Men jeg vet jo at du skal ut og fart nå etterpå. Kanskje du har en challenge til oss? Ja. Du vet jo hva vi skal. Vi skal jo være på Voss noen dager nå, og vi skal jo ut i løypa. Er det noen ting du har tenkt på? Ja, du skal på ski. Ja, du skal på ski. Vi har med ski begge da. Kunne jo ha tatt en tur innom self-timer-løypa her oppe og sett hvem som får best tid ned der. Ok, hva er det da, self-timer-løypa? Nei, det er en, du har en gate, ikke sant, sånn som du har på i alpint, og så er det x antall porter nede, og så er det målgang. Så er det fotoseller da, som får opp tider i det oppe i tavla. Ikke toppfart, men tid. Tid, ja. Hvor lang tid du bruker. Ja. Kjappest man gjennom da? Det er kjappest gjennom. Ja, ok. Da kanskje vi skal prøve da. Ja. Det blir spennende å se. Jeg aner ikke hva skiferdighetene jeg kan se da. Nei. Så, Det får dere se på YouTube. Ja, det kan dere se på YouTube. Så jeg bare klikker seg inn og se da, hvem som er kjappest av meg og Lasse. Ja. Jeg må få si det var veldig kjekt å bli invitert med på denne podcasten. Det er første podcasten jeg er med på. Ja. Og så håper jeg det fikk litt, at ikke bare var et vas. Nei, langt ifra. Du har jo den storyen. Ja. Nei, men da takker vi så mye for at du tok deg tida til å treffe oss her på Bavalen. Da gjenstår det egentlig bare et par ting, høflighetsfraser til slutt her. Tusen takk til deg, kjære lytter og kjære sjåer, for at du følger med. Klaus, shit, du er en trivelig type. Tusen takk for at du tok deg tida. Yes. Bare hyggelig, og tusen takk for at jeg får lov å komme. Veldig kjekt å prate med deg, kan. Ja. Og Fredrik, da er det tid for challenge. Ja, bare å spenne på seg skia. Ja, og ut og teste en self-timer, den slalom-løypa. Jeg gleder meg. Ja. Takk for nå. Ha det bra. Og på gjensyn til neste episode. Ja, det er gøy da.